Hvis jeg hadde blitt mobba, hadde det kanskje vært lettere, istedenfor å fortelle noen personlig. På Grim ungdomsskole er de positive til den nye chattetjenesten Snakk om mobbing, som Blå Kors nå har satt i gang. Og sier de selv ville brukt den hvis det var behov. Ja, det er jo egentlig mye lettere å gå litt anonymt. Man går kanskje tør å spørre litt mer personlige spørsmål også. Jeg hadde ikke akkurat hatt mye bruk for han, men hvis jeg hadde hatt bruk for han, ja, så hadde jeg nok brukt han, for det er jo en tjeneste som hjelper mange. Chattetjenesten er et landsdekkende tilbud, men driftes fra nyoppussede lokaler i Posebyen i Kristiansand. Kristine Aasen er en del av teamet med godt utdannede personer som svarer på henvendelser fra barn og unge, og er klar på bakgrunnen for tjenesten. Så derfor så startet vi den chattetjenesten for at vi ønsker å ha et lavterskeltilbud, sånn at det skal være lett for de å ta kontakt. Og da tror vi, fordi at vi vet jo at det er vanskelig, mange som ikke snakker om det. Så da har vi startet den chattetjenesten for at det skal være kanskje lett tilgjengelig, og at det ikke skal være så skummelt å gå inn og skrive. Det jobbes fortsatt med markedsføring av tjenesten, men Aasen kan fortelle om god pågang de første to ukene, og positiv respons fra ungdommen via tjenesten. Ja, de tilbakemeldingene de gir er at de synes at, det er veldig, at samtalene har vært gode, og at det er trygt å snakke, og at de, ja, de gir gode tilbakemeldinger. Ja, det er et veldig bra tiltak. Er det enig? Ja.